سعيد الكومن. السلام عليكم دمان وايد السلامه بدوينا انت شو جوغو سوقي ما هدي بعد سلام نحمد الله هي ما دام لا شيغي وحا لا حدلايو اده او فرح اده او فرح سن هي ان اني كو حدلاي مغا غوديغا والدين توفيق وحا لاي ان شاء الله تعالى الهي كدغ ميل انفعده او وناكسن او ماشي رجين انه مدنا ان سوقيني ان كنا لونيني waxaan rajaynaynaa insha allah inay noqoto meeshaan meel aan u kacno oo maaragtay haddaan waalidiinna iska xil saarno insha allahu taaala. Waxaan rabaa laba shay oo kale inaan dhaho, maadaama dad Norwegian la joogaan oo weliba qaarkood muhiim noo ah sida Gunil, inaan xoogaa yar maaragtay aan fariin yar u dhiibo, maadaama aan gudoomiyaha gudiga waalidiinta ahay, ilmaha meesha imaanaya iyo dulqaadka iyo waxa aan ka rabno inaan laba kalmo ku idhaahdo insha allahu taaala. Iyo ninka booliska ka socda magaciisa taariikh la dhaha rajaynaa. En asier tusen takk. Jeg snakker spesielt med hun Gunnil, som er styreleder. Jeg håper at dere skjønner og forstår og har toleranse for at vi skal ha aktivitetssenter her. Og vi blir ikke noe verre enn den butikken som har vært her. Om det blir bråk eller om det blir noe annet. På grunn av at barna er jo barn. Men vi sørger for å gjøre så godt vi kan for å hindre bråk og lignende. Men vi trenger et sted, og det sier jeg på en måte på somalisk, så føler vi at du er familie på en måte når du er styreleder. Så vi er ikke separat. Så ønsker vi å få bli enda mer bedre kjent. I hvert fall, vi samarbeider så godt, og vi håper at du på vegne av oss som familie forteller i forhold til andre at de har mer tolerans. De har en barn, som sagt, og de kjenner ikke veldig mye. Vi må bruke tid, og vi er jo mennesker alle sammen som kommer til å gjøre feil, så felles så kan vi gjøre noe bedre utifra her på en måte. Og i dag er det ikke veldig lett å styre barn. Og så har vi andre jobber å gjøre, familiemedlemmer, jobb, andre ting å gjøre, ikke bare barna og følge det. Og i tillegg til det så er det ønskevidt når det gjelder brutinsin sider, det er jo mye kriminalitet i Oslo, spesielt her. Men i somaliske miljøer så er det godt tatt hverandre, spesielt en foreldrerepresentant i Tofik. Vi er jo 9 stykker, vi har vært 12 stykker, noen har flyttet, men vi får sterke, og dette har vi gledet oss og håpet ganske langt, så vi ønsker at vi blir en familie, som sagt, og så ønsker vi til å få hjelp til politiet når vi trenger hjelp. I de fleste tilfeller, Oslo, når du ringer til politiet, det som er veldig vanskelig og frekt, mente ikke egentlig, men at du ringer hvis det skjer et eller annet, nei, da har vi ikke noe tid til det, sånne greier. Vi har mye annet å gjøre det, om noen knivstukker, om noen gjør. Vi føler at politiet har en del å gjøre på en måte når det gjelder telefon, og også ambulanser når du ringer noen er syk på den måten. Så vi er et miljø, vi er utvandrere, vi er ikke innvandrere som sagt, så vi vil gjerne å bistå på en måte og bli felles areal på en måte, og vi kommer til å bli veldig tett sammen, inshallah. Så jeg takker at dere er kommet, og det er veldig viktig for oss, spesielt som sagt til Gunnil og Blutimann, som er kommet i dag. Så jeg gleder meg å gi den meldingen til dem, og så ønsker jeg velkommen hjertelig på en måte. Og så tusen takk fra min side og fra andre foreldre. Dette er et lite lokal, vi er jo ganske mange, så hver familie er jo med 7, 8, 9, 10 på en måte. Så jeg sier tusen hjertelig takk alle sammen, og takk for meg.